Ja, et øyeblikk nå, Kaci Kullmann Five. Hvordan stiller Høyre seg til dette med denne halveringen innen 1995? Er det et miljømessig krav som dere støtter, eller mener dere at det er urealistisk? Nei, når det gjelder Nordsjøplanen som sådan, så har jo alle partiene i Stortinget stilt seg bak det. Men det som er oppsiktsvekkende nå er altså at man sier i forhold til landbruket at her blir det betydelig vanskeligere å nå frem enn det vi har fått inntrykk av under behandlingen i Stortinget. Så jeg synes at det i hvert fall er et rimelig krav at vi får en meget hurtig avklaring på når kan Stortinget forvente å få denne saken på sitt bord. For jeg synes at når vi altså har sittet og behandlet en svær melding i Stortinget, oppfølging av Brundtland-kommisjonen, så står det der at dette vil koste om lag 10 milliarder på kloakksiden, 5 milliarder på landbrukssiden. Mens her får vi altså vite at det ligger andre beløp, betydelig større beløp inne, og da må vi meget hurtig få på Stortingets bord oppfølging av det. Kaci Kullmann Five, hva er viktigst for Høyre? Hva prioriterer dere nå høyest? Miljøproblemene i landbruket som vi nå har vært innom, eller miljøproblemene i industrien? Vi har lagt veldig stor vekt på forurensning via miljøgifter. Vi har også prioritert i programmet vårt drivhuseffekt, ozonlaget, som hovedområde. Hvor er problemene størst, i landbruket eller i industrien? Jeg synes ikke man kan sette de to tingene opp mot hverandre, men det er klart at de miljøgifter som slippes ut gjennom industri, blant annet her i området, det er gifter som påvirker arveanlegg, som samles opp gjennom arvekjeden, hos dyr, hos fisk, hos krabbe og så videre, og derfor har det en veldig, veldig skadelig virkning. Er problemene innen industrien avklart i løpet av 4-5 år som Søren Sem var inne på her? Nei, jeg tror ikke at problemene er avklart innen det, men hvis vi følger hans råd om å satse på en politikk som kan skape ny vekst i norsk økonomi, så er det faktisk et av de viktigste punktene for å sette industrien bedre i stand til å foreta investeringer. Er det da en større vekst, altså mer lønnsom drift for industrien, en betingelse for at dere skal kunne gå inn også med tøffere miljøkrav? Ikke i og for seg med tøffere miljøkrav, men for å få til den bredden i investeringer som vi alle sammen som sitter her ønsker, så er økonomisk vekst helt sentralt. Det skriver også Brundtland-rapporten om. Vekst da i forhold til utvikling i u-land, men også vekst i vårt samfunn. Men det må være en vekst som ikke for eksempel baserer seg på å slippe ut mer ozonødeleggende KFK-gasser. Og jeg skal gi et konkret eksempel på det. Da miljøvernministeren het Wenche Frogn Sellæg, så var det også arbeidsledighet i Norge. Men det var langt mindre arbeidsledighet enn det er i Norge nå. Da fikk hun en søknad på sitt bord om å gi konsesjon til en bedrift i Kongsvinger-området som skulle skape 30 nye arbeidsplasser. SFT hadde anbefalt at de skulle få den konsesjonen. Hun sa nei til disse 30 arbeidsplassene, sårt tiltrengt. Og hun sa nei fordi at denne bedriften skulle bygge på å slippe ut ozonødeleggende KFK. Jeg synes det er et godt eksempel på et tilfelle hvor vi har latt miljøet gå foran arbeidsplassene. Altså ikke vekst på hvilket som helst. Det er da vel ikke noe enestående i det egentlig, for du har da et rekke tilfeller at miljømyndigheter sier nei og stiller miljøkrav slik at arbeidsplasser faktisk kommer i fare. Det er jo det som er faktum i dag, er det ikke jo, det da? Jo, hva er det som er så enormt enestående med denne? Nei, jeg sier ikke at det er enestående, men det illustrerer noe av avstanden mellom Sissel Rønbecks holdning i Iddefjord sammenheng og hva vi her prioriterte. Her var det snakk om utslipp som vi ikke kunne gjøre noe med etterpå. Er disse ozonødeleggende KFK-gassene først sluppet ut? Ja, så er de der og ødelegger. Og det er Iddefjord ble det nevnt som en stil. All right, da lar vi henne forsvare først, så tar vi det. Okay. Og det var det jeg prøvde å få frem med mitt eksempel i sted til Sissel Rønbeck. Jeg kritiserer ikke den sluttbehandlingen du har gitt på saugbruk, men jeg kritiserer deg for å ha gitt løfter til et annet land og så bryte dem. For i 1990 så kommer Iddefjorden til å være så grå som et middels finsk TV-teater omtrent. Men vekst i form av miljøteknologi, satsing på dette, det er jo nettopp det Høyre har tatt opp i Stortinget og blitt nedstemt på. Gang på gang, senest i sysselsettingspakken. Vi ville fordoble innsatsen vi på det området. Det kan skape nye arbeidsplasser, nettopp slik Solheim er inne på. Og det burde du være interessert i. En del milliarder, hvor mange? Cirka 10 milliarder kroner ville staten tatt på. Vi skal ta avgift nå, dere. Men en liten ting. Nå har dere, i de forskjellige partiene, tales det varmt om for kollektivtrafikken. Mange steder. Og vi så kurven her i sted. La oss nå få høre, helt klart og konsist, gjerne med et ja eller et nei fra deres side.
Vil Senterpartiet sørge for at det blir vesentlig billigere og bedre å reise med kollektivtransportmidler i forhold til det å bruke privatbil? Ja, og grunnen til at månedskort i Oslo er så dyrt, er jo selvsagt at vi ikke har noe spesielt stor innflytelse i Oslo bystyre. Pass i kulma 5. Er det et mål for dere å virkelig gå inn for å gjøre det slik? Det viktigste for oss er at kollektivtransporten skal bli bedre, og da må kommunene og fylkene ha en skikkelig økonomi. Og da er vi tilbake i veksten. Men vi må jo sørge for altså prisen på billetter. Har i Akershus, som er mitt fylke som jeg kjenner ganske godt, flertall i Akershus fylke vedtok mot høyre stemmer å fryse takstene på kollektivtransporten. Vet dere hva som skjedde? Det er litt interessant. Bruken gikk ned, og samtidig klarte man å ødelegge økonomien til dette kollektivtrafikkselskapet. Så nå tar de samme partiene og kutter ruter i tillegg. Det er en politikk vi er helt uenig i. I øyeblikket, Kasi Kulmafive, så kan du ikke love at det vil bli noe billigere å kjøre kollektiv. Nei, fordi at bussjåførene skal ha lønn, og fordi det koster å kjøpe inn bussene. Solheim. Til bensinavgiften. Ja. Og bensinprisen, så er det jo litt interessant da, at regjeringen Willoch faktisk ble kastet på et forslag om å øke bensinavgiften. Bare minner om det. Hvis jeg ikke går tilbake til det. Det er merkelig at det skal være umulig å lage en politisk debatt i denne landet uten at uansett hva vi diskuterer, så snakker vi om hvordan Willoch gikk. Det hadde ikke noe med miljø å gjøre, det er jeg i hvert fall helt... Kanskje var dårlig miljø i den regjeringen en stund? Kunne jeg spørre salen her, rekke opp hånda de som tror at Willoch ble kastet, det hadde med bensinavgiften å gjøre. Den får vi vente med til en annen gang. Men vi snakket... Jeg synes vi snakker veldig ensidig om bilbruk. Jeg er helt enig i at bilbruk er viktig, men det er en annen betydelig del av samferdselssektoren som har sine meget store utslipp, og det er for eksempel alle bussene våre som går på diesel. Og det er hele skipsfartssiden. Det har vi fra Høyres side vært veldig opptatt av å forsøke å gjøre noe med. Og vi la frem tidlig i vår et forslag i Stortinget om å øke bruken av naturgass, altså den gassen vi har i Nordsjøen, til samferdselsbruk. Og der nevnte Senterpartiet et par av de prosjektene som pågår. Dette har vi altså inne i et forslag som Stortinget dessverre enda ikke har behandlet. Men jeg håper jo etter denne runden at vi i hvert fall kan få tilslutning til det. For her må vi satse mer penger på miljøteknologisk forskning og utvikling for å se hvordan vi kan bygge opp et distribusjonsnett for naturgass til denne typen samferdselstiltak. For det vil nemlig være mye lettere enn til bilbruk. Når stadig flere og flere biler nå kan kjøre på blyfri bensin, vil det da egentlig monne så forferdelig mye om vi går over til gass? Jo, i forhold til CO2-utslippene, altså blyfri bensin hjelper jo ikke det døyt i forhold til CO2-utslippene, mens naturgass gjør det. De to forsøkene som Marintech, Sintef og Rogaland Ressurssenter holder på med, så har man på buss maktet i første runde å redusere CO2-utslippene med 50%. Og på skip ned i 30% reduksjon på fergedrift. Og dette er altså dette, resultatet av forskning som kom på oppdrag fra regjeringen. Så ja, dette og dette er noe vi nå ber om at man setter inn i en plan, og at vi trapper opp til dette. Jo, men la oss nå si det. Hvis vi skal være med og ha større innflytelse internasjonalt når det gjelder det å beherske og vinne kampen for miljøvernet, får vi en slik større innflytelse hvis vi er innenfor EF, sammenlignet med det å stå utenfor? Vi står mye friere til å kjøre en miljøvennlig linje hvis vi står utenfor EF. Pass i kulma 4. Jeg synes ikke det er hodet å hale på den konklusjonen. Jeg synes at jo flinkere vi synes Norge er til å drive miljøvern, og vi bør altså bli mye bedre i løpet av de neste 4 årene, det er vi enige om, men jo flinkere vi synes Norge er i klassen, jo viktigere er det for oss å være innenfor ved det forhandlingsbordet der beslutningene fattes. For det er faktisk de beslutningene som påvirker oss i form av nordsjøforurensning, i form av luftforurensning. Når Storbritannia nå har vedtatt å investere over 10 milliarder kroner i å rense utslippene fra sine kullfyrte kraftverk, så er det ikke Norges protester som har fått til det, dessverre. Men det er EF. EF-direktiver som har pålagt dem å investere i dette. Og det er fordi EF har overnasjonal myndighet, og EF er det eneste samarbeidsorgan i verden i dag på miljøsektoren som har det. Derfor synes jeg at EF nettopp i miljøsammenheng er uhyre vesentlig for oss, og det er faktisk utenriksministeren enig med meg.